President, Statens pensjonsfond skal sikre god avkastning på vår felles formue. Pengene skal forvaltes på en slik måte at vi kan være bekjent av investeringene både i dag og i morgen. Og det er viktig å sikre størst mulig grad av åpenhet både om investeringene og forvaltningen for å sikre en demokratisk forankring. Debatten om Statens pensjonsfond vil naturlig nok både bli en debatt om forvaltningen, men også om hvordan pengene brukes. For dette henger naturlig sammen. Hvis pengene ikke forvaltes på en god måte, så blir det mindre oljepenger å bruke, både i dag og for fremtiden. Og på den annen side, hvis ikke pengene også brukes på en slik måte at befolkningen føler at det kommer dem til gode, så vil også kravet om å bruke stadig mer bli stadig sterkere, og da blir det også mindre penger igjen å forvalte. Det er en svært krevende situasjon, både for Norges Bank, NBIM, men også for Stortinget, med de store svingningene som er i de internasjonale markedene. Vi står overfor en situasjon hvor både fondet vokser og blir stadig større, samtidig som det er store svingninger i de internasjonale markedene. Det stiller både forvaltningen overfor store utfordringer, og det stiller også oss som storting overfor store utfordringer. For det er ikke til å legge skjul på at måten pengene forvaltes på, og at det sikres god forankring gjennom en åpen debatt og dialog med Stortinget, er svært viktig for at vi også i fremtiden skal kunne forsvare oppbyggingen av et såpass stort fond. Jeg mener at vi har grunn til å være stolt av at vi har overført såpass store deler av oljeformuen til fondet. Det gjør at vi sikrer at formuen kommer både dagens, men også fremtidens generasjoner til gode. Men det er klart at skal dette kunne forsvares også overfor velgere, så er det viktig at det er åpenhet og god forankring i alle prosesser. Jeg vil benytte anledningen til å gi honnør til NBIM og NBIMs ledelse for at man de senere årene har sikret stadig større åpenhet og har sikret en god dialog med Stortinget. De årlige høringene i Stortinget er en god anledning til både å stille spørsmål, kritiske spørsmål og få gode svar, men i tillegg så har også Stortingets finanskomité besøkt NBIM både i London, i New York og Singapore. Det gir Stortinget større innsikt, og jeg håper også at det bidrar til at NBIM også ser verdien av den demokratiske forankring av selve forvaltningen av fondet. Høyre slutter seg til de justeringene av investeringsstrategien som ligger i meldingen, både når det gjelder ny regionfordeling og BNP-vekting av obligasjoner. Vi støtter også signalene og føringene som ligger i forhold til rebalansering av fondets aksjeandel. Jeg mener at det er svært viktig at vi også i fremtiden klarer å sikre en bred politisk støtte til forvaltningen. Der mener jeg at vi de senere år har sikret en støtte som går over de tradisjonelle partipolitiske skillelinjene. Det er i seg selv en verdi fordi det skaper ro rundt forvaltningen av vår felles formue. Der Høyres først og fremst utålmodighet ligger, det knytter seg til måten oljepengene brukes på. Da Statens pensjonsfond utland ble opprettet, og vi etter hvert fikk vedtatt handlingsregelen, så var det også bred enighet om at det ikke var
uten betydning hvordan oljepengene blir brukt. I stortingsmelding nummer 29 fra 2000 til 2001 så står det sitat: «Det er ikke likegyldig hvordan bruken av oljepengene skjer. Produksjonen i Fastlands-Norge utgjør om lag 4/5 av den samlede produksjonen i norsk økonomi. Det skal derfor ikke stort inntektstap til i resten av økonomien, for den økte handlefriheten som petroleumsinntektene gir, er brukt opp. På lang sikt er det således vekstevnen i fastlandsøkonomien som bestemmer velferdsutviklingen i Norge.» Sitat slutt. Dette var selve begrunnelsen for at et bredt flertall i Stortinget la føringer på hvordan oljepengene skulle brukes. Og det var enighet om at man skulle investere i kunnskap, i infrastruktur og såkalt vekstfremmende skattelettelser. I fjorårets årstale så uttalte Øystein Olsen, sentralbanksjefen, sitat: «Myndighetene har brukt handlingsrommet til å gjennomføre standardøkninger og øke utgiftene på en rekke områder. Prioritering av tiltak som styrker produktiviteten og vekstevnen på lengre sikt, herunder justeringer i skattesystemet, synes derimot å ha kommet noe i bakgrunnen.» Sitat slutt. Jeg slutter meg til den vurderingen. Vi har også sett andre analyser, blant annet fra Næringslivets hovedorganisasjon, som viste at nesten 9 av 10 oljekroner under Bondevik II-regjeringen ble investert i vekstfremmende skattelettelser, i kunnskap og infrastruktur, mens under Stoltenberg II-regjeringen så er det mindre av 2 av 10 kroner som er benyttet til samme formål. Jeg mener at dette er en svært viktig problemstilling, for det er åpenbart at hvis vi ikke nå bruker oljepengene nettopp til å bygge opp under vekstevnen og sikre at vi har et næringsliv utenom olje- og gassektoren, så vil Norge bli stadig mer avhengig av oljeinntektene og stadig mer avhengig av arbeidsplassene knyttet til olje- og gassnæringen, og dermed gjøre oss selv langt mer sårbare. Så Høyre er opptatt av ikke bare hvordan pengene forvaltes, men også hvordan pengene brukes. Så helt til slutt så har Høyre sammen med de andre borgerlige partiene fremmet et forslag hvor vi ønsker en utredning om hvordan NBIM og forvaltningen skal organiseres for fremtiden. Det er ikke noen form for mistillit til hvordan pengene har vært forvaltet, eller hvordan vi har organisert virksomheten. Snarere tvert imot så mener jeg at organiseringen har tjent oss vel, og det er all mulig grunn til å gi honnør til selve forvaltningen. Men vi ser at fondet vokser, og etter hvert kommer til å forhåpentligvis å dobles også ut fra dagens størrelse. Og da mener vi at det er viktig at vi allerede i dag har en grundig, faglig basert diskusjon på hvordan vi skal organisere forvaltningen for fremtiden. Da peker vi på at man bør diskutere om det fortsatt skal være ett, eller om det skal være flere fond, om fondet skal forvaltes innenfor Norges Bank, eller om man skal etablere det utenfor. Organiserer man det innenfor, så kan det også være en mulig løsning, slik Finansdepartementet tidligere har pekt på, at man etablerer en egen rentekomité, slik at hovedstyret i Norges Bank kan konsentrere seg fullt og helt om sitt ansvar overfor pensjonsfond utland. Jeg registrerer at regjeringspartiene fortsatt avstår fra å gi sin tilslutning til forslaget, men jeg håper at finansministeren likevel merker seg at det er en samlet opposisjon som ønsker en slik utredning, slik at vi kan være godt forberedt på den fremtiden som vil komme, og sørge for å sikre at vi har den optimale organiseringen og en god forvaltning av vår felles formue.